Ja, Gaute Helstrup, det kamp allerede i morgen mot Red Bull Salzburg. Hva kan du si om den motstanderen? Red Bull, det energidrikken Red Bull som vi tenker på. Det det de ønsker å være. Pressspill, gjenvinningsspill, fremoverrettet angrepsspill. Og det et Champions League-lag som kommer, så blir det en fin utfordring for oss i morgen. Ja, for det et bra lag det her. I Østerrike de stort sett suverene, og de har vært i Champions League nylig, altså i fjor høst. Så det ikke noe enkelt motstander i årets første treningskamp der. Nei, det en god motstander. Det en måned siden den spilte Champions League, så det en list som ligger her oppe, men det passer oss veldig bra. Hvor viktig det å få såpass god motstand allerede i midten av januar? Få masse gode svar. Vi ser hva vi gode på og hva vi må jobbe litt mer med. Og nå det jo noen 4-5 uker til de skal spille tellende kamp, så det fint å få de referansene her nå, ja. Ja, du. Hvor mye tenker man på? De andre jeg snakket med snakket veldig lite om Ajax allerede. Altså, hvor mye tenker dere på de i en sånn type treningskamp som man skal inn i nå? Nei, vi tenker ikke på dem nå. Vi vet at den kampen kommer, men Red Bull er en artig motstander i seg selv, og så passer det veldig godt med det vi har jobbet med på trening. Vi har jobbet med å få et enda mer aktivt, intenst pressspill, og motsatt av å spille av det presset. Så begge de delene blir viktige. Vårt pressspill og vår evne til å spille av press, og det var en ypperlig motstander i morgen. Nå har vi vært igjennom den første ordentlige økta her på Marbella. Hva kan du si om det du så guttene dine ut på her i dag? Jeg synes det var veldig bra. Det er store tilstedeværelse, og en del av de temposkiftene i press og gjenvinning, det lukter det litt av. Så det er bra, og så skal vi løfte den lista enda høyere fremover. Du, med tanke på laguttak og den type ting inn i en kamp som den som kommer i en treningskamp, er det sånn at vi kan forvente å få sett alle aksjonene, de som er freske og raske, eller driller dere en elver allerede i morgen? Vi ønsker mye spilletid på mange, så vi får telle opp litt etterpå nå, men mange blir å spille en omgang og komme i gang på den måten, så får vi telle opp etterpå akkurat hvem som er klar til det. Vi gleder oss. Lykke til. Lykke til.